Noe av det dummeste jeg har hørt på lenge, det de som tror at det går an å stoppe mobbing med et lovforslag. Har det vært lov med mobbing i Norge noen gang? Nei. Vi prøvde jo ofte å sette mobberne i Obsen. For eksempel Kåre Riske, han var jo nesten alltid i Obsen. Men ble det noe slutt på mobbingen for det? Altså, Kåre Riske, han dreit vel i om fylkesmannen fikk ekstra store bot på grunn av at han fortsatte å mobbe. Nei, det er nyttig ikke å tro at du kan stoppe mobbing med et nytt lovforslag. Altså, det er omtrent det dummeste jeg har hørt. Eneste som hjelper, det er å slå ihjel mobberne.